I sånn til Svangberger. Denne visa her har Bahare laget til meg etter at vi ble ferdig med dere helsikkes fritt i helvete skal vi danse. Den viser hennes raushet og omsorg og kjærlighet. Jeg skal ha sukkertøy og jeg skal ha lade. Nei, hva ting du har blitt. Nå må du pine og den legge på deg gitt. Og du som var feit som en julegris, nå har du blitt tynn som en høvelflis. Nei, så tynn du har blitt. Nå må du pina den legge på deg gitt. Åssen står du til? Har du det bra? Det var lenge siden sist. Men fra spøk til side, sånn heter det. Nå er jeg ferdig med Skal vi danse. Men jeg har nettopp vært opp til PST og avlevert herre rapporten til der Benedikte Bjørnland, hva heter det for noe? Altså, det kan ikke hete Benedikte når du skal være leder av PST. Så Benedikte, det er typisk bloggernavn, og til E-tjenesten. For det er ingen tvil om at nå er det fremmede, fiendtlige makter som har vært ute og gått. Det har jeg bevis på. Så en ting er jo at jeg ble stemt ut av Skal vi danse aller først. Det skylder selvfølgelig tidligere politiske motstandere, men at klodens mest estetiske og graciøse menneske, Bahare, blir stemt ut. Du trenger ikke å være rakettforsker for å skjønne at her ligger det fientlige handlinger for å sette rene ord for pengene. Her ligger CIA og USA bak. En ting er det jo at juryen opptrer som nyttige idioter. Vi kan kanskje ikke vente noe annet i kongeriket Norge. Men at det manipuleres med selve stemmegivingen, og at de plasserer en muldvarp som trikser med stemmen fra folken, det kan vi rett og slett ikke finne oss i. Så dette her blir forfylt fra himmel og tilbake igjen. Det er jo grunnleggende urettferdig at et menneske som kun søker godhet og varme og kjærlighet skal bli offer for det man mener Irans aggressive handlinger i Hormuzstredet og droneangrep på Saudi-Arabia. Det får være måte på. Her gjelder her etter man baker for smed. Men, som jeg har sagt før, Bahare og jeg, vi snur alltid det negative til det positive. Vi har til og med bevis når vi skulle legge oss etter siste sendingen Skal vi danse. Bahare hadde gått ut, og vi skulle bua lula som Øystein Sunde synger sangen. Når kvelden kommer og vi skal bu av lulla, kommer en rykkende og hoftene mot meg. Hva finner vi da? På innsida av BH-en hennes finner vi en liten mottaker, forsterker og sender. Som ble brukt mens hun skulle danse en smektende tango til vakker filmmusikk. Så får hun Ole Ivars rett inn i hjerterota. Og du kan jo prøve selv å danse en smektende tango til kongen av campingplassen. Eller en forverre som en gjennomnyttet vart som en sku. Det blir jo likedan som å danse Wienervals til Sennmennøl, kjære kellner av Terje Tysland. Men, nå skal vi ta konseptet videre. Vi skal innføre reality-serier i Iran. Vi begynner ikke med Sex on the Beach. Det å ta det alt for raskt, eller Farmen med griser og alt det der. Vi skal oppføre Svanesjøen i Teheran, ja. Som dere kanskje vet, så er det kampen mellom det gode og det onde. Den hvite svane på ene siden, Odett, mot den sorte, onde svanen, Odil, på den andre siden. Odil har da trollmann på sin side, mens Odett, den gode svanen, har prins Siegfried på sin side, og castingen er gjort. Den hvite svane er selvfølgelig da Bahare, den vakre snills prins Siegfried, det er meg, Per Sandberg. Og den onde svane Odil, det er krigshisseren, drittsekken, Christian Tybring, Gjedde eller Gjedda som jeg kaller den. Og den andre støgge trollmann er selvfølgelig Per Willi, jeg kaller den da Betonger Guttormsen, men Amundsen. Og her blir det ikke noen pas de deux, det kan nok regne. Men de skal dø i siste scene, og det blir samhandling eller Bahare og jeg, vi svever da opp til himmelrik. Kledd i kvitt, setter oss på en rosa sky i vårt paradis, og ser ned på all uforstand, uhedelighet og ondskap i verden. Det er vårt paradis,
Og apropos paradis, av norske menn, her har vi noe å lære av iranske menn. Det å gi damer kompliment. Damer har fisket etter kompliment helt siden paradis og Adam og Evas tid. Dere vet kanskje hva Eva sa til Adam? Elsker du meg, Adam sa, og vet du hva Adam svarte? Ja, hva ellers? Da ønsker vi god helg fra Sunndalsøra, og da gleder vi oss til å reise til Røros med Øksnars Unglag. God helg.